Ifølge Lars Gule er de som påstår at Taqiyya er utbrent blant muslimer islamofober. Utsagnet er av den stigmatiserende sorten og med en klar hensikt. Det skal bidra til at alle som måtte ta ord i sin munn blir satt i islamofobibåsen. Det er ikke vanskelig å være enig i at dem som måtte mene at alle muslimer alltid taler med to tunger er islamofober. Det er heller ikke vanskelig å være enig i at den som måtte hevde at muslimer aldri taler med to tunger lider av en slags omvendt form for islamofobi. Alle mennesker er i gitte situasjoner i stand til å tale med to tunger. For eksempel hvis det å lyve kan være viktig for helse og sikkerhet. Hvor utbredt en slik praksis er ut fra min erfaring noe varierende fra kultur til kultur. Jeg tror det er berettiget å si at i den nordeuropeiske protestantiske kulturen har det å lyve en svært negativ klang. Og det betyr blant annet at nordmenn er tilbøyelige til å tro det beste om sine medmennesker, at et ord er et ord og en mann er en mann. Det er én ting i tillegg til helse og sikkerhet som noen, og kanskje ganske mange, synes det kan være verdt å lyve om, og det gjelder nettopp religiøse spørsmål. Jesuitene sa at hensikten helliger midlene, og de jesuitiske tankegangen gjør seg nok gjeldende også innenfor islam. Jeg skal ikke komme med påstander om at muslimer lyver mer enn andre, men jeg hører hva jeg hører, og jeg leser hva jeg leser. Og i svært mange vesentlige spørsmål, eksempelvis om konvertering, blasfemi, utroskap og homofili, er det umulig å få et tids- og situasjonsuavhengig svar fra muslimske ledere. Og når det gjelder homofili, påstår norske religiøse ledere at spørsmålet er oversendt til rådet for fatwa og forskning, mens rådet påstår at de ikke har fått noe brev. Noen lyver i sakens anledning. Det finnes mange andre helt konkrete eksempler på at muslimske personligheter med definisjonsmakt har sagt svært forskjellige ting til ulike mottakergrupper, slik jeg har vært inne på i en annen video. Jeg tror ikke det kan herske tvil om at det finnes krefter innenfor islam som ønsker verdensherredømme. At det finnes krefter innenfor islam som ønsker å islamisere Europa gjennom massiv innvandring over mange tiår. At det finnes sterke krefter innenfor islam som er sterkt preget av en totalitær livs- og verdensanskuelse, der religion og politikk er sterkt blandet sammen, en livsanskuelse som er uforenlig med demokrati og menneskerettigheter. Det vil være naivt, ja faktisk ganske dumt, ikke sterkt å motarbeide disse kreftene både i innvandrings- og integreringspolitikken, uten at vi behøver å bli islamofobiske av den grunn. Vi trenger ikke engang lyve om saken.